Høsten 2017 begynte jeg sakte, men sikkert å bli veldig sliten. Det ble mer og mer vanskelig å komme meg på skolen, og alle aktiviteter ble veldig krevende å få til. Jeg var mye borte fra skolen, og jeg var nesten aldri med venner. Da jeg gikk til fastlegen med dette, ble vi møtt med lite forståelse. Fastlegen mente at det skyldte stress, og at det var forbigående. Ved en tilfeldighet ble jeg henvist til sykehuset av en fastlegevikar. På sykehuset ble jeg utredet for så å si alt. Etter utallige blodprøver, MR-skanninger, søvntester og så videre, fikk jeg diagnosen CFS-ME i juni 2020. Siden det er det blitt mer og mer viktig for meg å ikke la diagnosen få så mye makt over meg. Det har Katosenteret hjulpet meg med. Jeg bodde på Katosenteret i 4 uker alene. Jeg var den eneste på gruppen min som var uten foreldre. Det var egentlig like greit, for da ble jeg nødt til å bli kjent med de andre og ikke bare støtte meg på foreldrene mine. Jeg fikk nye venner. Det var veldig fint å treffe andre ungdommer som skjønner hvordan jeg har det. Og jeg trengte ikke å late som at jeg hadde mer energi enn det jeg faktisk hadde. Gjennom hele oppholdet snakket jeg og nærteamet med om hva målene mine var og hvordan jeg kunne nå dem. Vi snakket også om hvilke aktiviteter som kunne være givende for meg, uten at det slet meg ut. De voksne var utrolig forståelsesfulle. Noe av det som er bra med å jobbe tverrfaglig er at det er mulig å tilpasse i forhold til det behovet den ungdommen har. Ikke sant? Noen vil ha mer behov for en fysioterapeut, for eksempel. Andre kan ha mer behov for samtale med en psykolog. Så det gir en viss fleksibilitet med tanke på å tilpasse og legge opp rehabiliteringen riktig. Og det å være med å bestemme selv er en veldig viktig bit av rehabilitering. Det å på en måte ta litt tak i det man kan ta tak i. Og på Katosenteret så handler det om å få mulighet til å øve inn gode rytmer og rutiner, og som er helsefremmende. Så det å øve inn slike vaner over tid er viktig. Katosenteret har et stort utvalg av aktiviteter, både individuelle og felles. Min favoritt var kickboxing, som jeg hadde et par ganger i uken, enten sammen med andre på gruppen eller med fysioterapeuten. Det var givende å kjenne på styrken jeg hadde og å bruke kroppen. Jeg følte meg mer frisk når jeg trente på den måten. I tillegg var det fint å oppleve at jeg mestret noe nytt. På grunn av sykdommen gikk jeg glipp av det meste av 9. og 10. klasse. Etter VG1 bestemte jeg meg for å ta en permisjon fra skolen. På Katosenteret er det skoletilbud. Jeg var ikke med på dette. Når de andre på gruppen min var på skolen, hadde jeg enten samtale med de voksne eller gikk på tur i de naturskjønne omgivelsene. En del ungdom som kommer til Katosenteret, de kan kanskje kjenne på litt ubehag og være litt sånn ukomfortable med at det er skole. Det er fordi at mange har litt vanskelige assosiasjoner med skole. Fordi de har vært syke og ikke klart å delta på den måten de har gjort. Men det er viktig å poengtere her at skolen er veldig dyktig til å tilpasse. Og ofte så er det andre ting enn fag som står i sentrum. Det kan handle om det å egentlig bare få rutinen på å gå inn på skolen vår og starte med noen aktiviteter, være sosial. Det er masse god mat her på Katosenteret. Jeg og 2-3 andre på gruppen min spiste felles lunsj og middag sammen hver dag. I helgene var det god dessert, og det selges is og annen snacks i kantinen. I løpet av de 4 ukene her ble jeg godt kjent med mange på gruppen. Jeg ble bedre kjent med enkelte enn andre, og jeg snakket fremdeles jevnlig med en fra gruppen min, selv etter vi reiste hjem. Vi spilte frisbeegolf sammen og snakket om alt mulig her på Katosenteret. Det var veldig kjekt å få noen venner. Det gjorde at det føltes mye tryggere å være her. Jeg tror det sosiale aspektet ved å komme hit til Katosenteret er kanskje noe av det viktigste. Der ligger det glede, og der ligger det vitalitet og energi. Vi er sosiale dyr, og i ungdomstida så er det sosiale kanskje mer viktig enn noen gang. Og som jeg nevnte før, så er det mange barn som faller litt utenfor skole og aktiviteter, og som er de viktigste arenaene for å være sosial og det å utvikle seg. Og det å utvikle identitet og trygghet. Så den biten, den er veldig, veldig viktig. Så jeg opplever at mange ungdom setter veldig pris på det. De ser at de knytter sterke bånd
også som vare ved etter de drar derfra. Og det er veldig flott å se. Det er noe som varmer for oss som jobber her. En annen grunn til at jeg følte meg så trygg her, er terapihunden Pippa. Jeg er veldig glad i hunder, så det var en veldig stor bonus at det var en så snill hund her. De unge opplever det å være sammen med dyr som veldig positivt. Timene sammen med hund, så kan vi øve på forskjellige ting. Vi kan øve på fysiske ting, altså hvis man har en kroppsdel man ikke tør å bruke, så kan det være fint også å øve seg å bruke den sammen med hunden. Det kan være hvis man trenger å sette litt grenser. Grensesetting er fint å bruke den på. Hvis man er litt trist og lei seg, så kan det også være fint også å ha kontakt med hunden. Det beste med å være på kattesenteret, det er å treffe andre barn og unge i min situasjon, som forstår meg på en bedre måte enn de fleste andre, og det blir møtt av så forståelsesfulle spesialister. Jeg har lært mye nytt på kattesenteret, blant annet å ikke være redd for å teste ut grensene mine. Dessuten skapte det en trygghet at de voksne her på senteret la så mye arbeid i å skape en god relasjon til meg som pasient. De klarte å treffe meg som person, og ikke bare en CFS-pasient.